Se på laget som kommer her i sort og hvitt. Det er Odd, det er laget. Hvilken bedre måte å tilbringe fredagskveld enn å sitte og snoke litt i Oddstoff? Det er jo ikke så mye som skjer om dagen da, men det er et transfer-vindu, og det er spillere linka til klubben, og også snakk om at utenlandske klubber har vist interesse, eller begynner å vise interesse for noen av Odds spillere. I dag var det jo en sak i TA, der det kom fram at Leopold Wollstedt, Odds første keeper, må kunne si det, har allerede begynt å få noen beundrere ute i Europa. Jeg vet ikke om det er i Europa, det sto ikke, men vi må jo tro det kanskje, at det ikke er i Norge. Så Leopold har gjort seg bemerket og har seilt opp da, som en kandidat til å kunne bli et mulig salgsobjekt for Odd hvis de må selge. Og det er det som er litt av poenget mitt med denne lille monologen her. Det er Odd er jo en klubb som må selge, egentlig, omtrent hvert år. Kan kanskje klare seg uten det store salget i en sesong, men da er de helt avhengig av at det i hvert fall kommer neste sesong. Det ligger inne i budsjettene, det er, sånn er det bare, å være en midt på tre klubb i norsk fotball, da er man faktisk avhengig av å produsere salgsobjekter, da, som andre klubber kjøper for å få økonomien til å gå rundt. Og nå i koronatida så har det sikkert blitt enda mer prekært. Nå vet vi jo at Odd solgte noen rettigheter til ja, noen leiligheter eller noen kontorbygg eller noe sånt på stadion. Jeg husker ikke helt presist hva det var, men det var i hvert fall noen millioner som Odd kan se fram til å få i klubbkassa fra det, som er helt utenomsportslig. Men det sportslige er jo det som er i fokus her da, på Odd Fan TV. Og da tenkte jeg å se litt på, ja, hva er det Odd kan realistisk sett dra inn på spillersalg 2022? Kanskje 2023 også. Vi vet jo aldri hvordan utviklingen blir der da, på enkeltspillere og på laget og på verdier sånn generelt i fotball Europa. Vi er vel inne nå i en fase i fotballen internasjonalt, der det er de store klubbene som durer fram på ufortrødent videre på en måte, som de alltid har gjort. Noen astronomiske summer, det er spillere som vi kjøpte og solgt for 50, 60, 70, 80, 90, 100 millioner pund, mens de aller, aller, aller fleste klubbene, på grunn av korona, på grunn av tomme tribuner, og så videre, har mer enn nok med å få økonomien til å gå rundt, og har ikke sjans til å drive og kjøpe spillere i det hele tatt. Så det er et veldig spesielt marked nå. Odd, dessverre kan vi kanskje si da, har vel spillere som på en måte er mest aktuelle for den siste kategorien. Tradisjonelt så har jo Odd-spillere gått til for eksempel Danmark, Nederland, sånne type klubber og land som det. Nasjoner litt bak de beste i Europa, men samtidig et steg opp da, fra norsk fotball, både økonomisk og nivåmessig. Disse klubbene har ikke de ressursene de hadde for bare noen få år siden, så det skal bli spennende å se. Men jeg tenkte å begynne denne lille snakken med han her. For det var egentlig det som ga meg ideen om, gjorde at jeg begynte å tenke på Odd, og hva er det egentlig Odd kan få til, for vi leste om Botheim og hans overgang til Krasnodar i russisk fotball, i nærheten av Sochi, nede i Sør-Russland, for
80 millioner kroner, pluss muligens 20 i bonusrelaterte kroner da. Det kan jo bli en totalramme på 100 millioner kroner for en spiller som har hatt en god sesong i Eliteserien. 80 millioner inn på bok i Bodø. I tillegg da selvfølgelig til Patrick Berg som gikk for 40, og de har jo solgt hver eneste sesong, men Botheim var det som fascinerte meg, for at Patrick Berg går for 40, det er et helt ok, en ok deal vil jeg si. Det er en såpass god spiller, skal koste såpass mye. Det med Botheim er jo et eventyr, at Bodø Glimt da klarer å få 80 millioner for en, ja, jeg vet ikke hvordan jeg skal karakterisere Botheim, men jeg tror kanskje, uten å, det er jo ikke noe fasit det selvfølgelig, men jeg tenker at det her kan være en av de dårligste kjøpene en, i 100 millioners klassen, som vi har sett i europeisk fotball de siste årene, for det her kan gå helt gærent, tror jeg. Jeg tror ikke det er noe, jeg tror Botheim har nytt særdeles godt av å spille på et Bodø-Glimt-lag som kjører over motstanderne, skaper masse sjanser, skaper overtall i boksen hele tiden, og da er det ikke så vanskelig å være spiss likevel. Det er mye verre å spille spiss på et lag som sliter. Hvis du utmerker deg da er du bra. Hvis du skårer en 20 mål på 40 kamper for Glimt, som skårer, hvor mye har Glimt skårer da? Skårer tre mål i snitt omtrent. Og så skårer spissen et halvt mål i snitt. Ikke at det er noe fasit selvfølgelig, en spiss kan gjøre mye annet enn å score mål også, men det her er i hvert fall tidenes norske salg, tidenes Black Friday, hva skal vi si? Ja, ikke lureri, men det er i hvert fall merkelig at de vil betale det, men poenget i forhold til Odd, det er jo ikke at Krasnodar, med denne styrterike eieren da, som eier alle disse kjøpesenterne i Russland, god for noe sånt som 300, hva var det for noe? Nei, 30 milliarder var det. 30 milliarder kroner. Har bladd opp av egen lomme og bygd en helt ny stadio til Krasnodar. Tar 35 000. Strålende stadio som han ønsker å gi til innbyggerne i Krasnodar. Og så neste generasjon og kommende generasjoner da skal nyte av den stadion. Han sa jo også at det her er jo kjempetapsprosjekt å bygge en stadion fra egen lomme, men jeg gjør det likevel for byen min, og han har jo da selvfølgelig blitt æresborger da i Krasnodar, denne styrtrike russeren, men uansett, Botheim er der nå. 80 millioner, en spiller, 80 millioner, så kom spørsmålet mitt, hvor mye er, først begynte jeg å tenke på, hvor mye er egentlig Joshua Kitolano verdt nå? Hvis du finner den rette klubben da, selvfølgelig. Hvor mye er Filip Jørgensen verdt? Hvor mye er, ja, Leopold, Rosbach, hvor mye er de verdt? Hvor mye er Odds lag verdt egentlig? Hvilken spiller kan Odd da selge for 10, 15, kanskje 20 millioner. Er det noen i det hele tatt? Og da tenkte jeg, ok, det er jo vanskelig å finne svar på det, men jeg tenkte, skal jeg sjekke Transfermarkt, som er denne nettsida, transfermarkt.com, da, som er denne nettsida som har en, det er vel verdens største database med oversikt over spillere fra forskjellige land, og den antatte markedsverdien disse spillerne har. Det er selvfølgelig ikke noe fasitsvar, for hvis en klubb virkelig vil ha en spiller, så er det selvfølgelig selgers marked, og prisen kan presses opp. Men den reelle verdien, altså det, eller reelle verdien, men den verdien som blir sett på som en naturlig verdi da, ute i Europa, på en norsk spiller, i en klubb som ble nummer 13 i Norge, den gjenspeiles på en måte noe i transfermarkt. Det var i hvert fall min tanke.
Så er det selvfølgelig ikke så enkelt, men det er mange seriøse aktører også. Jeg har sett Sky News, nei, ikke Sky News, men Sky Sports blant annet, og har referert til Transfermark da, som en kilde for å ha en slags referanseverdi på hvor mye en spiller er verdt. Og da tenkte jeg at, ja, for å sjekke Odd da, hva tenker Europa, hva tenker disse som driver med, som sitter hele dagen og taster inn verdier på spillere utifra prestasjoner, utifra Europa-cup-spill, utifra landskamper og så videre. Hva tenker de om Odd? Og da ble plutselig titelen på videoen forandret da, for da ble egentlig titelen på videoen er Botheim verdt mer enn hele Oddstallen? Er Botheim fra Bodø/Glimt verdt mer enn hele stallen til Odds ballklubb i Skien 2022? Januar 2022, er det så gærent? Kan vi se, her er transfermarkt. Her er den antatte verdien på spillerne her. Det er i euro, for å gjøre det enkelt så ganger vi med 10 da, for å si det sånn. Så for eksempel Markus Kaasa, som står oppført her. Fødselsdato, bla bla bla. Står oppført med en verdi på 400 000 euro, altså 4 millioner kroner. Det er jo ikke så usannsynlig det, at det ligger der et sted. Så kan man selvfølgelig, som det kom i sommer, eller var det, ja, en rik klubb, da, en nyrik klubb som Bodø/Glimt for eksempel, som sier at vi må nødt til å ha en indreløper, eller vi må nødt til å ha en høyrekantspiller, så bare kjøp Markus Kaasa. Det blåser om han koster 5 eller 6 eller 7 millioner, eller 8 eller 10, det driter vi skal ha han. Det kan selvfølgelig skje, men det er en referanseverdi at Markus Kaasa for eksempel har vært, ja, 4 millioner kroner. Hvis Rosenborg skulle hente han, eller Molde, så er det sannsynlig at et sted i nærheten av 4 millioner kunne være noe som kunne vært akseptabelt for både Odd og for Molde, eller Glimt, eller Brann, eller hvem det skulle være da. Litt dårlig eksempel akkurat Markus Kaasa, fordi han var jo linket til Bodø/Glimt, som har disse her voldsomme summene å splashe ut da, hvis de vil nå. Så det er ikke sikkert Odd heller ville solgt for dette her, men verdi er verdi i hvert fall. Joshua Kitolano, ikke uventet, så er det jo Joshua som er ansett for å være den som er mest verdt på Odd. Her står det 800 000 euro, 8 millioner cirka. Ja, det er vel kanskje ikke så langt unna sannheten nå. Altså, Odd har hatt en elendig sesong. Ingen ønsker å kjøpe. Ja, det er ikke riktig da, men det er, å ha en elendig sesong for laget, det er jo noe som ikke øker verdien. Det minker jo verdien, ikke sant, på enkeltspillere. Og at Joshua nå har vært, ifølge transfermarkt, 8 millioner kroner, kontra 10, 12, 13, 14, 15, som kanskje kunne vært hvis Odd hadde prestert og blitt nummer 3, for eksempel. Det er, ja, det er sånn markedet fungerer. Sånn er det. Ok, summa summarum da. Hvis vi tar hele gjengen fra Kachi, som er ifølge Kachi har vært en million ifølge transfermarkt. Det er kanskje å ta det litt hardt for Odd 2s stjerneving. Men Castrati 2 millioner, Tobias Lauritsen 5 millioner. Ja, ikke utenkelig det. Tobias har puttet en del mål og har en del kvaliteter som ikke alle spisser har. Vallem 4 millioner. I så fall et skup av Odd å hente Konrad Vallem. Det vet vi jo fra før, men økonomisk også. Milan Jevtovic 3 millioner. Ja, da må han nok prestere noe bedre enn det han har gjort på banen i høst for Odd. Det har jo vært ganske
bekemørkt det som som Milan Netovic da har fått vist. Han har ikke fått vist seg fram ennå, så vi får gi Milan Netovic en vinter og en vårsesong før vi feller noe dom, men jeg tviler på at noen hadde betalt 3 millioner kroner for Milan Netovic akkurat nå. Men sånn er det jo selvfølgelig. Spillere kan ha en dipp i formen da, og være helt uaktuelle for salg eller kjøp i en periode, og så kan vi komme tilbake igjen. Sånn er det. Faniel Tevelde, supertalentet, oppført med en verdi på 50 000 euro, 500 000 kroner. Det er jo, ja, det er fordi han er på uprøvd. Hadde han hatt 5 kamper i tippeligaen og scoret 2 mål som 15-åring eller som 16-åring for eksempel, så er kanskje han plutselig vært dobbelt så mye som neste mann på lista. Det er jo sånn det fungerer da. Men foreløpig så er det bare et navn og en fødselsdato, ikke så mye mer. Syverås og Kåsa da, 4 millioner verdt hver. Syverås er jo den som er på vei opp i verdi. Her ser vi jo disse pilene. Tobias Leveritsen, Vallem og Syverås er jo tre av de som har øka i verdi de siste månedene, mens de fleste andre har stått stille eller gått ned i verdi. Jevtovic for eksempel, de har gått ned i verdi. Men Syverås og Kåsa, 4 millioner. Joshua Kitolano da, 8 millioner, men har også gått ned i verdi. Han har vært oppe i 900 000, altså 9 millioner er det som Transfermarkt hadde på Joshua for noen få måneder siden. Philip, årets midtbanespiller på Odd Fan TV, har en verdi på 7 millioner kroner ifølge Transfermarkt. Espen Ruud, 1 million kroner, det er vel gamle meritter, altså 37 år, da er det ingen som betaler 1 million kroner, men klart, hvis en eller annen klubb i utlandet plutselig hadde trengt en nødløsning på høyrebekken og tatt kontakt med Odd, vi må ha Espen Ruud, så klart, da hadde Odd sagt, ja, da må vi få 1 million, og så hadde de kanskje betalt det, men det er jo ikke så realistisk at man kjøper en 37 år gammel høyrebekk da, men det er jo kvaliteten og, hva skal vi si, historikken til Ruud som gjør at han fortsatt står oppført med 1 million i verdi. Gilly Rolandsson, 4 millioner, altså samme som Syverås og Markus Kåsa. Kevin Gell Jonsen, 100 000 euro, 1 million, det er vel kanskje litt i overkant, også gått ned i verdi her, har det blitt 21 nå, så det er på en måte, begynner å komme i en alder som man ikke kan, eller som det forventes kanskje ute i Europa, at man spiller kamper da, der man er ikke et talent like lenge i Europa som man blir ansett som et talent i Norge. I Norge så tenker vi ofte at en 21, 22, 23-åring fortsatt er et talent. I Europa så er det ofte litt mer kynisk på det området. Du må være kanskje 18, 19, 20 maks før du er, etter det så er du på en måte, så forventes at du tar steget og viser deg fram på seniornivå også. John Kitolano, 4 millioner. John har jo vært, det som er negativt med John Kitolano er at han har jo vært ute, fikk sjansen på U23-landslaget til Wolverhampton, fikk sjansen i Molde, som er en mer kjent klubb selvfølgelig i utlandet enn Odd. Dette her vet jo, ikke sant, agenter og klubber om. De vet at John Kitolano har vært i Wolves. De vet at det ikke ble noe suksess. De vet at han fikk prøve seg i Molde, som er Norges, ja, som i hvert fall var, før Bodø Glimt begynte å gå helt bananas, Norges beste klubb, med blant annet, som har, ja, som ga Solskjær da, til Cardiff og United og så videre, så Molde har et kjent navn i utlandet. De vet at han er tilbake i Odd, og de vet at nå er ikke det noe objekt lenger. John Kitolano er ikke noe salgsobjekt lenger nå. Det kan jo også være faren da, med å gå litt for tidlig, eller gå hvis man egentlig ikke er, skal vi si, klar nok, eller kanskje god nok. Man er bra på Odd et år, eller noen måneder, og så får man noen tilbud, og så går man til utlandet, ser på
Rafik Sekhnini for eksempel, som bare etter noen få gode kamper egentlig, noen bra innhopp, noen dårlige kamper, blir solgt, ikke sant, til Fiorentina, er jo ikke i nærheten av god nok. Det er jo ingen hemmelighet, han er jo ikke i nærheten av god nok til å spille i Fiorentina, han er ikke god nok til å spille i Molde engang. Uten å fornærme godeste Rafik, men sånn er det jo bare. Og da har man på en måte ødelagt litt den sjansen nå, hvis man har vært ute og prøvd seg, men blir veid for lett og blir sendt hjem igjen med litt sånn med halen mellom beina, da skal det mer til at en klubb tar sjansen på den samme spilleren en gang til. Da må det i hvert fall gå et par år, par tre, fire år kanskje, og det er helt tydelig at denne spilleren har tatt et steg. Se på Wolf Eikrem for eksempel, Magnus, Wolf Eikrem. Litt for tidlig til England i hvert fall. Der møtte jo han på en måte... Eller ikke England, han var jo i United Akademi, men opp på Cardiff-nivå. Og når du på en måte flopper i Cardiff da, har du prøvd deg i Premier League, da er du ikke så aktuell for Premier League senere heller. For da på en måte du har vist korta dine, og det funker ikke så bra. Så da er det fort gjort at du havner hjemme i Molde eller hjemme i Odd igjen. Solomon Wosu, 2 millioner. Han har også en som har gått opp i verdi da. Samme verdi som Steffen Hagen. 2 millioner, selv om han har blitt 35 år. Magnus Lekven, 2 millioner. Også gått ned i verdi. Odin Bjørtuft, 4 millioner. Også gått ned i verdi. Odin var vel oppe i 5 millioner her for ikke så lenge siden. Leopold Valstedt, 4 millioner. Men er på vei opp i verdi her. Sondre Rossbakk. Fortsatt verdsatt til mer enn Valstedt. 5 millioner er da verdien som Transfermarkt setter på Sondre Rossbakk. Men som vi ser da, så er det jo en nedadgående trend her. Årets sesong med hvor han mistet plassen til svenske Leopold. Har selvfølgelig... blitt lagt merke til for de som er på utkikk etter en keeper, de som har fulgt med Sondre Rossbakk i noen år. Og det er jo interessant da når vi nevner Rossbakk. Det er ikke så mange år siden. Rossbakk ble sett på som odds, hva skal vi si? Hvis vi må ha penger, så selger vi Sondre. For der har vi 15-20 millioner. Der er det en ung keeper, ikke sant? Står fast i tippeligaen, 19-20 år bare, snuser på landslagstroppen. Er vi i krise, så bare selger vi han, men sånn er det ikke lenger. Det er ikke, jeg tror ikke det er så lett å få solgt Sondre Rossbakk i det hele tatt, i alle fall ikke for noe mer enn det Transfermarkt opererer med, 5 millioner. Har jo også blitt 25, så nå er jo ikke Rossbakk noe talent lenger, det var jo det som var greia. Her er det et kjempetalent som keeper, men som 25-åring, da har du på en måte begynner å nærme deg det ferdige produktet, eller det det bør være, så da er det liksom ikke noe, du kan ikke spille på at han er ung lenger da, da må du vise hva du kan rett og slett, og det har jo ikke Rossbakk gjort i år, så den økonomiske, eller de økonomiske framtidsutsiktene da, med Rossbakk, De er mer eller mindre borte i mine øyne. I mine øyne, så er det en spillebare egentlig, som Odd har sjans til å få til et solid kjøp, og da, nei, salg. Og da snakker jeg selvfølgelig om Joshua Kitolano. Skulle Odd da gå på en, eller få til en kjempesesong neste år nå, Joshua spiller fast, begynner å score litt mer. Han hadde jo det kjempemålet i år da, som han gikk fra egen banehalvdel og banket han i lengste kryss mot Tromsø. Men hvis vi får se mer av sånne type ting som det, flere gode prestasjoner i et Odd-lag som presterer,
som er med blant de seks beste i Norge, som går et stykke i cupen kanskje. Ja, kanskje kvalifiserer seg for Europa, det er jo det som er det absolutte, altså den store, store gullrota her i forhold til å øke verdien på spillere, for det er jo Europacup-spill som har gjort at alle disse Bodø-Glimt-spillerne blir rivet unna på Aspmyra. Holdt på å si Alfheim, men det er jo ikke i Bodø det. Det er jo i Tromsø på Aspmyra. Vis deg frem i Europa. Så hvis du kan prestere en god kamp borte mot Roma i Europacupen, da tenker man automatisk at, vet du, denne spilleren her, den har det internasjonale snittet, den har de kvalitetene som trengs. Det viste den mot Roma, så da er det ikke noe stor gambling å kjøpe denne spilleren. Hvis man bare viser seg frem i Eliteserien i Norge, så er det et såpass dårlig nivå da, i gåsetegn. Dårlig, eller gåseøyne. Dårlig nivå i forhold til mange andre ligaer i Europa, at det er på en måte ikke... Da er det vanskelig å komme noe særlig lenger enn Danmark, eller en midt på tre klubb i Belgia, eller Nederland, eller noe sånt. Så ut i Europa, så skyter verdien i vær igjen. Joshua Kittolano er en spiller som ikke skal gå fra Odd for mindre enn 15 millioner kroner. Det er en tragedie for Odd og for... for telemarksfotballen egentlig, for disse pengene her blir jo på en måte generert inn i hele systemet for så vidt. Joshua Kittolano har de kvalitetene som trengs. Hadde han spilt på Bodø-Glimt i år, så hadde han vært verdt 30 millioner. Det er ingen tvil om det. Lett hadde han vært 30 millioner hvis han hadde vært en av de faste spillerne på Bodø-Glimt i år. Så, og det kunne jo fort vært, for Joshua har jo kvalitetene, men per nå så er det jo altså 8 millioner som er hans markedsverdi. Ikke så imponerende det. Så vi trenger en god sesong av Odd. Vi trenger først og fremst at Joshua signerer en ny kontrakt, da, for den går vel ut etter den sesongen her. Hvis ikke Odd får signe en ny kontrakt, så ja, da er det et regnestykke da. Skal vi gamble på at vi tjener mer penger på å ha Joshua her til han blir gratis enn å selge han nå for en dårlig sum. Det aner ikke jeg hvordan man tenker på det, men det begynner å brenne under skoa på Odd-ledelsen nå i forhold til Joshua Kittolano. Kan ikke risikere at gullgutten går gratis når kontrakten går ut. Det ville være veldig synd for laget og for Odd som klubb. Men poenget, tilbake til det, nå snakker jeg meg helt bort her med alle disse verdiene på enkeltspillere, men totalsummen på Odd, ifølge Transfermark da, så er den 6,9 millioner euro. 6,9 millioner euro, 69 millioner kroner cirka. Og så gikk Botheim for 8 millioner euro da, ifølge, hvis vi regner om til euro. Det betyr Botheim er mer verdt enn hele Odd-stallen til sammen. Det er jo den tabloide framstillingen selvfølgelig, men ja, altså salget har jo skjedd. Så hvis ikke Odd begynner å prestere på en annen måte på et høyere nivå neste år, så er jo ikke disse prisene som står referert her urealistiske heller. Så fort svinger det altså i fotballen. Botheim, en god sesong. Floppa både her og der, blant annet i Rosenborg. Han er jo ung da, Botheim, men likevel. Laget presterer ut i Europa. Vise seg fram, skåre mål borte eller hjemme mot gode lag, så skyter prisen i været, og så plutselig kommer det en rik klubb fra Østeuropa da, og legger 8 millioner euro, eller 10 millioner med bonuser på bordet, og sier vi skal ha denne spissen til klubben vår.
Og så kan Bodø-Glimt le hele veien til banken. Så sånn er det. Botheim 1, Odd 0 i duellen. Hvem har vært mest? Så får vi se om det er allerede etter sommeren, om det kanskje har snudd igjen. Jeg tviler på at Botheim, hvis han blir solgt videre, hvis han blir en suksess i krasjen, og da blir solgt videre igjen for en enda større sum, da skal jeg... ja, da skal jeg gå til Krasnodar, og så skal jeg gratulere innbyggerne i Krasnodar. Det nekter jeg å tro at det kommer til å skje, men jeg får ønske Botheim lykke til, selvfølgelig. Vi får heie på de norske spillerne som prøver seg i utlandet. Jeg tenkte bare å se på et par ting til også, som i forhold til dette med kjøp og salg i Odda. Bakenga, da han gikk, det her er jo 2021-budsjettet til Odd, så er det vel først og fremst Bakenga som er salget. Og da var det en totalpakke på rundt 5 millioner, 4-5 millioner, noe rundt der, som var totalpakken. Hvor mye som er penger up front, eller altså hvor mye som ble betalt der og da, og hvor mye som er... avhengig av prestasjoner eller bonuser eller hvor mange kamper Bakenga spiller i Japan, det vet ikke jeg, men pakka var i hvert fall på rundt 5 millioner, så det var plusset inn i 2021 budsjettet til Odd. Her jeg finner fram litt snadder fra 2020 budsjettet, og her var det jo da skal vi se. I 2020 så budsjetterte Odd med 5 millioner i inntekter fra spillersalg, men oppnådde 9,3 millioner, så altså 4,3 millioner mer enn det som var budsjettert med, 5 millioner. Det er vel der det ligger sånn cirka hvert år, at det skal selge for 5 millioner, kanskje pluss minus, litt avhengig av hvordan budsjettet ser ut. Ja, dette var vel Vebjørn Hoff og Birk Risa, kan det stemme at det var det? Ok, jeg gidder å sjekke det, men det jeg mener det var det. Det er ikke så viktig heller da, hvem det var, men poenget er at her var det solgt for 9,3 millioner i 2020. Så kom Bakenga i 2021, 4-5 millioner. Og så er spørsmålet da, hvem skal dra inn disse 4-5, 8-9, 10-12 millionene for Odd på 2022-budsjettet? Det er kanskje ikke så lett å se for seg akkurat nå. Og sånn blir det. Dårlige prestasjoner, dårlige sesonger, krisestemning, nesten nedrykk eller nesten kvalik. 10 kamper omtrent uten seier. Så er det, det går ut over alt. Det går ut over tabellposisjon selvfølgelig, selvtillit. Det går ut over spillernes omdømme, klubbens omdømme. Og selvfølgelig til syvende og sist spillernes markedsverdi. Og det var det som var tema her nå. Hva er spillerne verdt i Odd akkurat nå, i januar 2022? Og det er en grunn til å være litt bekymret i forhold til det. Hvordan skal Odd få i stand dette salget på årets budsjett? Sånn jeg ser det, så er det bare Joshua Kitolano som... er aktuell for å bli solgt for sånne summer, egentlig. Men der har du kontraktsituasjonen igjen, så her må det ryddes opp så fort som mulig. Kan ikke risikere at det største salgsobjektet, mulige gullbærene, forsvinner ut av klubben gratis. Så blir det spennende da, å se hva denne karen, Thomas Skilbred, hva kan han gjøre? Dette er det første vinduet han på en måte har hatt tida på seg til å gjøre research, gjøre forarbeidet, ha kommunikasjon med Nordnes, med apparater rundt klubben, med apparater rundt førstelaget. Hva er det vi trenger? Hva slags profiler er det vi ønsker på spillerne? Er det forsvarsspillere? Er det midtbanespillere? Er det angrepsspillere? Hva er det vi trenger? Foreløpig så er signalene fra Odd, som da Skilbred selvfølgelig er en av de som står bak. Det var jo han også som uttalte seg i avisa som, da jeg leste denne saken. Det vi trenger
er først og fremst en robust, stor, sterk midtstopper. Og det er jo da derfor at Vito Wormegård er aktuell for Odd. Han er jo en spiller som på en måte, ja, du kan huke av de fleste kvalitetene Odd ser etter, og så finner du i, du finner de i Wormegård da. Så Skillebred, han skal få dette vinduet. Det synes jeg jo alle som følger med Odd også må gi han tilliten og se hva han kan gjøre. Han snakker jo alltid om disse casene sine, jobber med de og de casene. Så får vi se da. Det er greit å jobbe med caser. Kall det hva du vil. Men det som er poenget er jo hva heter spillerne i Odds tropp når sesongstarten nærmer seg i mars-april. Det er jo cupen aller først, og så er det seriestart like etterpå. Hvem er det som går på banen for Odd da? Hvis det er samme elver som går på banen som i år, som i høst, så tror jeg man starter med en mye negativitet rundt klubben. Da er det ikke mer enn et tap eller to eller tre som skal til før det ikke er noe moro lenger, rett og slett. Da, det trengs noe nytt, nytt blod, noen nye spillere, gjerne en i hvert ledd, hvis det er mulig. Men det er klart, det er pengene som styrer, og du har ikke all verden så rutte med, og det er vel litt derfor også at de går for Vito Wormegård da, på free transfer, gratis. Så får vi se om de blir enige om disse lønnsbetingelsene som Wormegård har lagt fram i løpet av januar eller februar. Har jo ikke dårlig tid egentlig, men det er jo også ok å få på plass nye spillere så fort som mulig, så de kan bli kjent med sine nye lagkamerater, kjent med treningsmåter, alt rundt klubben da. Bli kjent med formasjon, spillesystemer og skape relasjoner til medspillerne sine. Det er jo veldig viktig å ha dette med relasjoner på banen også. Det er at man kjenner hverandre på og utenfor banen. Det trengs tid for å skape, og derfor er det greit å få på plass nye signeringer så tidlig som mulig i mine øyne i hvert fall. Ok, det var alt for i dag. Konklusjonen er jo da litt flau egentlig. Akkurat nå, 7. er det ikke det da? 7. januar 2022. Så er Erik Botheim vært mer enn hele Odds A-lags stall. Adios.